Ja. Det blir gøy å møte vennene dine. Ja, det blir fint det. Ja, ja, ja. Hallo! Her er vi! Ja, dette er Iver. Hallo, hallo. Hei, hei. Iver. Hyggelig, hyggelig. Det er jeg som er kjæresten til Linnea. Duden til Linnes. Tidenes fors, ja. Whoopty whoop, nigga, what? Hallo. Jeg er ute og hilser på kjæresten til Linnea. Hallo, hallo. Hei, hei, hei. Thomas. Hei, hei, Mark. Hallo. Hallo, hallo, hallo. Vi har med en liten gave til, til verten. En liten dullis. Dullis? Skal vi smøre god? Det er kødde, liksom. Det er kødde gave. Den dullisen. Ja, ja. Det er kødde gave, ja. Det er kødde gave. Sweet! Ok, hva er det plate her da? Er det OB og mensen og... Ja, yay! Picture time! Ja. Du kan bare bruke skjermen sånn her foran. Snu. Og så kan bare bytte skjerm. Sjekk at noen av gutta er på tur, da. Hvor gammel er han? 50? Nei, han er faktisk ikke 50. Han er faktisk 36. Ja. Ja. Du har faktisk noen kompiser som er sånn 48-49-ish, da. Men oppe i huet, da, så er han akkurat som oss, da. 19 år. Det er ikke en mail, jeg må ta den. Ja. Slenger meg litt. Nippo her, boys. Yes, hva går det i? Skjer ting? Ja, nice. Litt bare å chatte om meg selv, egentlig. Ja, ja. Tenkte kanskje bare tenke litt på uret. Vi begynner kanskje å fylle seg på utstedet, sånn at vi er litt sånn, at du får sitteplasser og sånn. Hvor er det du tenker å stikke, da? Head on. Stikker ikke ut før om, ja, time, to? Nei. Nei. Ok. Nei, men altså, vi tenkte jo kanskje å fyre opp her litt av Jonas, vi, før vi... Det var deg, det. Det var... Det. Nei. Nei, nei. Jonas. Nei. Du har lyst til Jonas? Nei, nei. Ta en liten... En Jonas. Jeg er litt av fjoning. Røk. Men kan ikke du bare ta oss og fyre opp denne her, og så bare kommer vi ut senere? Skal bare være pilsen? Hæ? Ja. Morten? Morten? Morten, vi drar på byen nå. Jeg er Big Papa Joe i dag. Hva er det? Du har på deg Morten sine klær? Ja, selvfølgelig. Morten! Det er det feteste klær. Er han naken nå? Hva faen er det?